Tror du at folk sulter fordi det ikke er nok mat på jorda? Tror du at underernæring et uunngåelig problem? I dag skal vi snakke om sult, og det langt mer vanskelig og komplekst enn du kanskje trodde. Jeg heter Nils Mørk, følg med. Jeg hadde så tydelig merket at når jeg sulta litt lenger gangen, var det liksom min hjerne rant meg stille ut av hodet og gjorde meg tom. Det et sitat fra Hamsun Sult. Det var selvfølgelig mat i Kristiania på denne tiden når han skrev der. Akkurat som det var mat i Kenya når jeg jobbet der, det faktisk alltid mat tilgjengelig, selv i de verste hungersnødskatastrofer. Hvorfor det sånn da at folk sulter når det finnes mat på markedet? Folket vet det, sier oss at sult egentlig veldig enkelt. Hvis det mye mat tilgjengelig, det jo supert. Da folk det bra, de får flere barn, de dyrker mer mat, får igjen enda flere barn, som har det bra, og så vokser hele samfunnet. Men hvis det blir tørk eller flom eller avling av feilene av en eller annen grunn, da blir det mindre mat, og da blir folk sultne og i verste fall dør de. Det folket vet det. Og det var utgangspunktet da en press som heter Malthus skrev om det her på 1800-tallet. De her prinsippene til Malthus skapte modellen for populasjonsvekst, og den var veldig moderne for sin tid, for den brukte rasjonelle argumenter for å forstå verden. Den brukte markedstenkning, økonomi, rasjonalitet. Det var en slags reaksjon på tidligere tenkning om at dette var Guds vilje eller noe sånt prøv. Og Malthus tenkte videre og mente at hvis folk har for mange gode år, da får de for mange barn. Da trenger de mer mat enn det som egentlig tilgjengelig. Verden kan havne i ubalanse, og da sulter folk ihjel. Hør hva den britiske finansministeren som heter Sir Evelyn Baring sier om en av de aller verste sultekatastrofen i verdenshistorien. Det som kalles da The Great Bengal Famine, som skjedde i 1876. Every benevolent attempt made to mitigate the effects of famine and defective sanitation serves but to enhance the evils resulting from overpopulation. Ok, så kort sagt, Britta mente at Indias naturlige grenser for befolkning var møtt. Og det var ikke noe vits å redde folk da. De ville bare gjøre vondt verre. Rundt 5,5 millioner mennesker sulta og døde, samtidig som britene eksporterte rekordstore mengder med mat fra India til Europa. Men dette var ikke en bevisst kampanje for massemord. Mange syntes det var ubehagelig, mange syntes det var trist, selv om de samtidig selvfølgelig så ned på inderne. Men dette skjedde for at tankesettet var preget av en ideologi om at enhver innblanding i markedskreftene ville bare gjøre vondt verre. Feil, feil, feil. Heldigvis har vi jo lært siden da. Nei. Malthusianisme er en nærmest udødelig teori. Den lever videre uansett hvor mye man sparker og slår den. Du leser den fortsatt i kommentarfeltene dag i dag. Og den er like livsfarlig nå som det var da. Malthus sin veldig enkle og folkevettbaserte idé kan ha kostet flere liv enn noen tørk eller flom eller naturkatastrofe noensinne har kostet. Fordi den gjør at folk ikke vil gripe inn. Så nå er det viktig å si med en gang hvorfor dette ikke er riktig. Vel, først og fremst, befolkningen i India og i verden for øvrig har vokst og doblet og triplet og kvadruplet seg, uten at det har ført til en alvorlig sultekatastrofe i India en eneste gang siden britene har dratt fra landet. Selv om regnene har feilet og avlingene har feilet mange ganger. Det er masse underernæring i India, det skal vi snakke om en annen gang. Men det er ingen sultekatastrofe. 2. Hvis Malthus hadde hatt rett, hadde du og jeg og alle andre hatt 5-10 søsken hver i Norge. Han sa jo at mye mat fører til mange barn, men sannheten er det motsatte. Mennesker som får trygge og forutsigbare rammer rundt seg, kan planlegge for fremtiden. Det betyr at de får færre barn. Og dette er like sant i Afrika og i Asia som det er i Europa og i Amerika. Det som skjer er mye mer komplekst, og det tar mye lengre tid. Først spiser man mindre bra mat. Hvis man fortsatt ikke får tak i cash, da kan man begynne å kutte ut måltider. Man begynner å selge ting. Man slutter å gå på skole og heller lete etter arbeid og så videre. Enda verre kan det bli hvis man må begynne å ta opp lån for å kunne få tak i mat. Man kan selge seg selv, prostituere seg. Og til slutt, hvis det går helt gærent, da begynner folk å flykte, folk begynner å sulte, folk begynner å dø. Da snakker vi om en sultkatastrofe. Malthus trodde at sultekatastrofen var et nødvendig onde, og han tok helt feil. Bare se hva som skjedde i India etter at britene dro. Etter at de forlot, så var det ingen store sultekatastrofer, fordi sult er politikk. Den indiske økonomen Amartya Sen forklarer det hele med at de ikke hadde noe åpenhet eller demokrati under britisk styre. Han mente at uten en samfunnskontrakt, så er det umulig å ha sult, men med politiske rettigheter så går det ikke an. Fordi det er veldig få som stemmer på en regjering, samtidig som man ikke har mat nok til ungene sine. Det samme gjelder åpenhet. Åpenhet er veldig viktig. Mange sultkatastrofer forsøkes holdt hemmelig, både i omfang og hvorfor det er sult, av de som har skylda i det. Men hvis man har åpenhet, så kan man ikke holde sånt hemmelig. Og de som står bak vil straffes på den ene eller andre måten. Folkelig opprør, eller avsettelse ved valg, eller at man kaster tomater. Det nytter nemlig å bry seg. Det nytter å si fra når noe er galt. Sen forklarte også hvorfor folk sulter når det finnes mat tilgjengelig. La oss si at det er en dårlig avling. Det som skjer da, at prisen på mat går opp. Prisøkning på 20 eller 100 ganger, det er ikke uvanlig i en politisk krise. Og de som først mister tilgang til mat, er de fattigste. I en sånn situasjon vil det alltid være noen som vinner, og noen som taper. Fra selger
bondehandleren som øker prisen på mat, til arbeideren som må selge huset for å unngå at barna sulter ihjel. Fordi, kjære venner, sult er politikk. Det alltid sånn at enhver sultekatastrofe helt eller delvis en konsekvens av brudd på rettigheter. På grunn av sosiale, politiske eller økonomiske forskjeller, eller på grunn av krig, det finnes alltid en menneskelig hånd i bildet. Og den hånden er ikke usynlig hvis man vet hvor man skal leite. Underernæring og sult er fortsatt et kjempeproblem for millioner av mennesker. Medisinsk hjelp er viktig, humanitær hjelp er viktig, og matvarehjelp er også viktig, men det er alle sammen bare kortsiktige løsninger. Fordi, og det her er de gode nyhetene, det her er ikke uunngåelig. Det her er ikke noe uløselig problem. Det er nok mat. Vi må bare begrave Malthus sine dumme ideer. Fordi de ødelegger vår mulighet til å forstå hva som egentlig ligger bak. Og det er viktig å forstå verden, hvis man skal ha et håp om å endre den. Fordi den egentlige løsningen er politisk. Takk for at du så på. Jeg heter Nils Mørk. Vi holdt på å ha det kjempeart med å lage disse episoderne. Vi har lyst til å lage mange, mange flere av kompisene mine i Leger uten grenser. Men da trenger vi litt input fra deg. Hva er det du har lyst til å høre om? Er det noe du tenker veldig mye på eller har spørsmål om? Skriv det i kommentarfeltet. Og så må du huske å like og dele og klikke og alt det der. Og så følg oss videre. Ha det bra.